Skjæringsfjell ved Atna i Nord-Østerdalen er et av de stedene som kan garantere den første vintersnøen og skiføre. Ikke noe rart i at våre VM-kandidater på ski satte hverandre stevne her hvor de kunne få gode treningsforhold. Og for dem som så ofte kritiserer at skigutta våre bare ligger og trener uten å gjøre nytte for seg, kan vi opplyse at denne gangen ble sporten kombinert med real tømmerhogst. Og akkordarbeidet, det gikk unna så flisa føyk. Her skulle det hogges gate til kraftlinja fra hotellet og ned til Atna. Grønningen, Stensheim og Gjermstad i full sving med kvisting. Og Hallgeir Brenden har nok ført motorsaga tidligere, det er greit å se. Østby, Per Olsen og Holtås får et tre over ende. Og så får vi spesielt merke oss Ingmund Holtås, mens han merker treet. Toppfolkene i norsk skisport starter tidlig på jobben om morgenen, men når klokka blir 12, bytter de øks med ski. Kontoristen fra Meråker, Magne Lundemo, smører seg nok ikke vekk. Heller ikke Harald Grønningen. Og så er det klart for start. Herlig terreng å trene i dette her, og 3-4 mil strekker turen seg over hver eneste dag. Ja, energibunden Lundemo løp like godt hele 70 kilometer en søndag. Sverre Stensheim i fin stil, Magne Lundebo, Alf Storelmo og Ingmund Holtås. Og så var det Storelmo igjen. Og hvem kjenner ikke fjorårets norgesmester i 30 kilometer? Hallgeir Brenden. Heia Sverre Stensheim. Tre ganger norgesmester på 50 kilometer i Kollen. Nei, forsiktig der, Ingmund Holtås. Ikke kjør ned fotografen vår. Og her er Per Olsen i løypa, bygningssnekker og god løper. Se opp for Einar Østby også, han fikk fjerdeplass i 15 kilometer i Squaw Valley. Og ikke å forglemme vår unge lovende Reidar Gjermstad, 23 år og coming man. Men det kveldes, det er tid til å gjøre skiene klare for neste dag. Så smaker det godt med mat, og etterpå er det deilig å strekke bena inn i den hyggelige peisestua på Skjæringfjell Hotell, der hotellverten Knut Gjeddedal skjenker kaffe for gjestene sine, kombinerte tømmerhoggere og VM-kandidater.